Fint, da. Flinke dere er. Kjempegøy at dere gjør dette her. Spre det utover, altså. Det er, trenger mer interesse for Nobels fredspris blant, blant ungdom. Mm. Her har vi en liten takk. Nei, men tusen takk! Og jeg som er så glad i Sphinx også! Tusen takk skal du ha, da. Det var veldig, veldig hyggelig. Ungdomsrapport fra Åno og Tode. Jeg er jo så glad i Rena, vet du. Ja. Litt pressekort også. Ja, ikke sant? Veldig bra, altså. Jeg er så at jeg skal tenke på dere hver gang jeg kjører forbi Rena. Ja, det er et bra sted. Vi har hit på Røros Sønne som har kjørt forbi Rena. Det er et bra sted. Veldig hyggelig. Vi er veldig glad for at du alltid stiller opp. Ja, det setter vi utrolig pris på. Ja, men det setter jeg pris på også. Der. Jeg kommer til å sovne en dag når jeg ikke er i Nobelkomiteen lenger, og så er det ingen som intervjuer meg på. Kan intervjue meg likevel tidligere neste leder i Nobelkomiteen.